27 år gammel mann tiltalt for å ha prøvd å drepe en annen mann med kniv eller øks i Sarpsborg i mai 2016. Han lyktes ikke i sitt forsøk i det han ble overmannet av andre personer, heter det i tiltalen. Mannen er også tiltalt for å ha brutt seg inn i fornærmedes leilighet og for å ha truet ham ved flere anledninger, melder VG. To 18 år gamle gutter tiltalt for grov kroppskrenkelse etter at 17 år gamle Eddie Singh døde etter en fest i Drammen i juni i fjor. Han hadde tatt det narkotiske stoffet MDMA og døde av det, men var samtidig utsatt for vold ifølge tiltalen, som har en strafferamme på 6 års fengsel, melder Drammens Tidende. Soldater fra den iranske revolusjonsgarden skal ha funnet vraket etter flyet som styrtet i de iranske Sargosfjellene søndag. Redningsmannskap fra Røde Halvmåne vil nå begynne arbeidet på ulike steder, opplyser en iransk talsmann. Det har også tidligere kommet meldinger om at flyet med 65 personer ombord var funnet, melder NTB. Politiet i Oslo etterlyser en mann som var på bussen der en tenåringsgutt ble knivstukket i går. Det er sannsynlig at denne mannen kom på 31-bussen sammen med det politiet mener er gjerningspersonen, melder NRK. Og politiet tror at denne mannen kan ha medvirket til knivstikkingen og ber ham om å melde seg selv. Det ble norsk sølv under mixstafetten i skiskyting under OL i Pyeongchang i dag. Frankrike tok gullet, men det ble en til dels dramatisk kamp om andreplassen på slutten mellom Norge, Tyskland og Italia. På det norske laget gikk Marte Olsbu, Tiril Kampenhaug Eckhoff, Johannes Thingnes Bø og Emil Hegle Svensen. Det var nyhetene. Mitt navn er Kyrre Dahl. Orientmisjonen gir mennesker i Nord-Korea mat og rent drikkevann, drivhus og vannpumper. Les mer på vår hjemmeside eom.no. Det der, Radio 316. Ettermiddag er sponset av BRG, entreprenør og eiendomsselskap. Da har klokka passert 16:30 i denne tirsdag ettermiddagen, og vi har hatt nyheter, og i studio så er fremdeles undertegnende Marius og Martin her. Ja, og nå er vi jo kommet såpass langt ut på ettermiddagen at middagen bør jo begynne, og hvis ikke den er planlagt, så er det i hvert fall på høy tid. Vi har rett og slett, vi som er her, vi har ikke kommet i gang i middagen enda, men... Naturlig nok. Men du som lytter kan jo være underveis, eller du kan være i planleggingen, og vi har tatt en prat med en hverdagsvenn her, så... Den skal du, og det skal du få høre etter vi har hørt litt grann musikk fra Chris Tomlin. Det er ny musikk, Resurrection Power. Veldig flott musikk fra Chris Tomlin, og så spennende med litt tålmodighet. Så skal du få tidenes middagstips. Nå har du lagt lista høyt. Jeg har lagt lista veldig høyt. You call me from... away.
Ja, da sitter jeg her med en hverdagskokk. Thomas Nattvik, du har planlagt en middag for oss I dag. Vi spente på hva det for noe. Det også. Tusen takk for at jeg får lov å komme med dagens middagstips. Og I dag så skal jeg presentere en kyllingmiddag. Og det rett og slett at du tar en kyllingfilet, eller flere kyllingfileter. Og disse filetene bankes flate med for eksempel en tallerken, eller noe annet som kan gjøre kyllingen flat. Deretter så smører du denne flaten med pesto. Og så hakker du opp soltørka tomater, som også legges på kyllingen. Og her kan du bruke fantasien. Her kan du legge masse forskjellige osaker inn, som for eksempel fetaost eller andre ting som du måtte ønske. Deretter når du har fylt denne flaten med det du vil ha på, så ruller du kyllingen sammen og surrer helt til slutt bacon rundt kyllingfileten. Denne deilige delikatessen brunes I steikepanna før den settes inn I ovnen på 200 grader I ca. 25-30 minutter. Det kommer litt an på hvordan ovnen var. Som tilbehør, eller prikken over I, så kan du ha en god salat, der du kan fylle salaten med det du vil. Og så vil jeg til slutt anbefale å kjøre noen hvitløksbagetter inn I ovnen. Det nydelig til denne middagen. Work for the Holy Ghost, work for the Son. I am a working man, oh yes I am. I am a special agent of the Lord. Now I'm gonna wear your covering, I'm gonna wear your robe, I'm gonna wear your righteous mane everywhere I go. You're gonna light my candle, son, you're gonna make it shine. You're gonna lead me to the throne. I'm gonna testify, I am a working man. Work for the Holy Ghost, work for the Son. I am a working man, oh yes I am. I am So dying, but I was born with a big old mouth. I am a working man, I get things done. Work for the Holy Ghost, work for the Son. I am a working man, oh yes I am. I am a special agent of the land. La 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 la
Sun her på Radio 316. Og vi skal bevege oss fra New World Sun til denne ukens artist, og det ingen ringere enn Mercy Me. Nei, det ingen ringere enn selveste Mercy Me. Det jo et svært kristent moderne band som grunnlagt I Greenville I Texas. Bandet består av vokalist Bart Miller, som mange kanskje kjenner til. De har en perkusjonist, bassist og gitarrist. Det flere gitarrister. Og har holdt på I nå nesten 25 år. Og såpass. Ja, så disse store, vært store I USA. Og de har jo skrevet for meg personlig en sang som jeg har hørt ganske mye på, som heter I Can Only Imagine. Som snakker om hvordan man kan forestille seg en evighet og himmelen og det å møte Gud og komme hjem til han, det en sang som jeg tror det veldig mange både kristne og kristne har hørt om og kanskje kjenner til også. Så. De snakket jo litt om det her I går, men den kommer faktisk, den blir jo filmatisert nå I disse dager. I mars så kommer den på kino på hvert fall I USA. Så hva vi ser da, hvordan det blir I Norge, det vet jeg ikke så mye om, men det jo en ganske sterk historie bak den sangen. Ja, det det, og vi burde virkelig engasjere oss for å kunne få den på kinoene her I landet også. Så forhåpentligvis så kan vi se den filmen også når det nærmer seg. Og første låt ut fra Mercy Me, den heter Greater, og den kommer fra albumet de slapp I 2014, Welcome to the New. Tide and bring your shame, bring your guilt and bring your pain. Don't you know that's not your name? You will always be much more to me. And every day I wrestle with the voices that keep telling me I'm not right, but that's alright, 'cause I hear a voice that it calls me redeemed when I see. And greater is the one living inside of me than he who is living in the world. In the world. Okay, 'cause I hear a voice and it